Jeg synes det fornuftig at aspirantene begynner å spille kornett når de starter å spille. Den kortere enn trompeten, og derfor enklere for de å holde. Da det også lettere å få til alt med pust og få en god holdning når man spiller. Kornetten hviler godt i små barnehender. Den er lett å holde. De holder bare rundt ventilhuset med den venstre hånda, og så kan man legge den høyre oppå ventilene. På de tre ventilene. Jeg synes det er veldig fint at de holder lillefingeren oppå den bøylen i starten. Rett og slett for at de ikke skal vende seg til å presse for mye for å komme opp på de lyse tonene. Det er også lurt at de holder kornetten godt opp når de spiller. Ikke blir fristet til å la den spille ned fordi den er for tung opp i været. I Janitsjarkorps er det aktuelt å gå over til trompet. Jeg synes det fornuftig å vente til musikanten er 10-12 år. Selvfølgelig litt avhengig av den enkelte musikant. Trompeten er et litt lengre instrument, og derfor litt tyngre å holde. Så hvis de begynner på trompeten når de er for unge, eller for små, så føler jeg ofte at de får en litt dårlig spillestilling, og det er vanskeligere å puste ordentlig. Trompeten er cylindrisk, noe som gjør at den får en mer direkte klang enn den koniske kornetten, som har et rundere rør. Pockettrompeten fungerer først og fremst for små barn før de begynner i korpset. De kan spille den allerede fra 4-5 års alder, da selvfølgelig med en egen metodikk. Flygelhornet er først og fremst en del av brassbandbesetningen. Det er naturlig at de starter på kornett og går over til flygelhorn etter hvert. Flygelhornet har en enda rundere klang enn kornetten. Når det gjelder munnstykker, er det ikke alltid det beste å spille på det munnstykket som følger med kornetten. Jeg synes det er lettere for en nybegynner å spille på munnstykker som ikke er for dype i koppen. For å lage lyd i en kornett, lager man en slags bøsselyd med leppene. Noen musikanter kan synes det er litt vanskelig i starten, og da kan man, for å ufarliggjøre det, rett og slett be de lage en slags prompelyd. Det vil også gi lyd i kornetten. Munnstykket skal plasseres cirka midt på leppene. Og noen musikanter kan ha litt lett for å bruke bollekinn i starten. Så kan man som dirigent rett og slett be dem om å ikke gjøre det. Når det gjelder ansatser er det fint om det skjer så naturlig som mulig, men dersom musikantene ikke bruker tunga, er det bra hvis dirigenten minner dem på å starte tonen med tu. De første tonene man lærer på kornett er tonene fra C1 til G1. Lille H og lille A er også toner som er enkle å spille for en nybegynner på kornett. På kornett kan man spille flere forskjellige toner på samme grep, sånn som for eksempel E og A. I en samspillsituasjon er det lett at musikantene glemmer å høre etter. De konsentrerer seg mest om å trykke ned riktige ventiler, og da er det fint at vi som dirigenter minner dem på å høre etter om de også spiller riktig tone. Stemmebøylen på en kornett er som regel den største bøylen, men det finnes noen unntak, som for eksempel på denne kornetten. I starten kan det være en lur ting å minne musikantene på å tømme instrumentet for kondens, så man slipper den surklelyden. Det er viktig at musikanter har instrumenter med godt smurte ventiler. For å smøre ventilene skrur man rett og slett ut ventilen. Ta ventilolje på den nederste delen av ventilen.
og setter den tilbake. Når man setter den tilbake, kan man lett få den litt skjevt, og da kommer det enten ingen lyd I det hele tatt, eller det kommer en mer kulignende lyd. Da kan man vri ventilen til den kommer I hakket, og så skru fast. Hvis musikantene har smurt ventilene hjemme, kan det også være at de har satt ventilene I feil ventilhus. Så det trenger altså ikke å være noe galt med kornetten, for det om de kommer på øvelsen og ikke får noe lyd. Det første jeg sjekker om ventilene står riktig. Når musikantene skal legge fra seg instrumentet, synes jeg det fint enten at de har et stativ som beregnet til dette, eller at de legger den ned. Det fristende for mange å sette den oppreist, fordi den faktisk står av seg selv, men da det så lett at den velver og blir ødelagt. Jeg pleier også å være veldig nøye på at de skal legge den under stolen, og ikke opp på stolen, selv om det plass til den på stolen.